skildre, bryte gjennom, gi avkall på, etisk, kollektivet, synsvinkel, forakt, stoff, bratt, utviklingshemmet, gjenlyd, solidaritet, berømmelse, ydmykhet, feiret, patriot. Realismen hadde sin storhetstid på 1880-tallet, med Ibsens skuespill og Kiellands romaner. Virkeligheten skulle skildres slik den var, og leseren skulle kjenne seg igjen i hver detalj. Forfatterne hadde mye å si om samfunnet. De var kritiske til skole, kirke, kjønnsroller og ekteskap. Da realismen igjen brøt gjennom i litteraturen, vi kaller den nyrealismen, var det i en annen form. Fokus var igjen på samfunnet, men ikke nødvendigvis for å kritisere det. Snarere var det viktig å vise at individet var en del av et fellesskap, et samfunn. Og bare ved å gi avkall på noe av sitt eget, kunne man finne seg til rette i fellesskapet. Dette kaller vi en etisk realisme. Vi bruker det om litteratur som tar opp hva som er rett og galt. Igjen ble det en god tid for romanen. Forfatterens mål var å skildre både samfunnet og enkeltindividet, detaljert og sannferdig. Til det trengtes en bred fortelling, et stort format. Dikt og drama passet ikke. Nyrealistene ville ha den faste, klare formen, en nøktern stil. Språket var enkelt, ikke nyskapende som hos Hamsun. Forfatterne skildrer ofte natur og miljø med mange detaljer. Tiden og stedet skal være riktig skildret, enten det er nåtid eller fortid, innland eller utland. Ofte går vi rett inn i handlingen. Vi er midt i tingene, som det heter. Interessen for gruppen og kollektivet er tilbake. Forfatteren lar synsvinkelen veksle. Det er ikke bare den ensomme jeg-personen som ser og forteller. Det er ofte mange personer med, og vi ser handlingen fra mange sider. Dialekt blir viktig for å karakterisere personer og miljø. Typisk for nyrealistene i Norge var også en sterk interesse for historien. En forfatter fremfor noen annen som ble representant for det nyrealistiske. Det er Sigrid Undset. Hun var en forfatter som ville vise hva menneskets gode og dårlige valg fører med seg. Hun kunne skildre miljø og folkeliv, og ikke minst, hun hadde en sterk interesse for historien. Sigrid Undset ble født i 1892 i Danmark. Faren var berømt arkeolog og historiker. De flyttet til Norge, til Oslo eller Kristiania, som byen heter. Hennes store sorg var at faren døde da hun var 11 år. Moren satt igjen med 3 små barn og svært dårlig råd. Likevel fikk alle barna gå på skole. Sigrid gikk på privat pikeskole. Her trivdes hun dårlig. Skolen var en moderne skole. Opptatt av å lære jentene om kvinnesak. Hun fortalte siden at de fôret dem med fremtidsoptimisme og forakt for religion. Sigrid Undset kjedet seg i dette miljøet. Hun var vant til å stille spørsmål ved alt, tenke selvstendig og uavhengig. Den slags ble ikke verdsatt på skolen. Hun fant ikke noe fellesskap, hverken med lærere eller elever.
Skoletiden gjorde henne til en lukket person med en dyp trang til fellesskap, som hun ikke fant svar på før mange år senere i den katolske kirken. Sigrid var flink på skolen, men da hun fikk tilbud om å fortsette på videregående skole gratis, sa hun nei, og begynte i stedet som kontordame. I 10 år jobbet hun på mange forskjellige steder i Kristiania, med dårlig lønn og lange dager. Hun visste tidlig hva det ville si å slite for pengene. I disse årene leste Sigrid Undset mye, og hun begynte etter hvert å skrive. Faren hadde lært henne om norsk historie, og det var til den hun vendte seg for å finne stoff til sin første roman. I 2 år skrev hun på den, før hun våget seg til forlaget for å høre om det var mulig å få den trykket. De sa nei. Og de sa at hun aldri mer måtte prøve seg på å skrive historiske bøker. Men, som forlagssjefen sa, hun kunne alltid prøve på noe moderne. Da gikk jeg hjem i fullt sinne og skrev fru Martha Auli. Den syntes jeg måtte være moderne nok, fortalte Sigrid Undset senere. Denne boken ville forlaget ha, og den ble en suksess. Ikke minst for den dristige åpningssetningen «Jeg har vært min mann utro». På et studieopphold i Roma rundt 1910 ble Sigrid Undset kjent med maleren, billedkunstneren Anders Svarstad. Hun var 27 år, han var meget eldre, var allerede gift og hadde 3 barn. Sigrid ble voldsomt forelsket. For henne ble han den sterke, voksne, erfarne mannen som kunne tilføre henne alt det hun manglet, ikke minst kjærligheten. De giftet seg i Roma, og Sigrid fødte sønnen Anders. Den lille gutten var mye syk. De bodde i en kald loftsleilighet. Sigrid Undset slet og bar varmt vann opp de bratte trappene, 98 trappetrinn til sammen, til kvistleiligheten på taket for å få vasket og tørket bleier og kluter og tepper, mens hun var livredd for at Anders skulle dø. Etter dette visste hun ikke bare noe om livet til fattige kontordamer, men også hvordan det var å være småbarnsmor med slit og bekymringer og lite hjelp å få. Det var ikke vanlig og ikke akseptert å være skilt på denne tiden. Men Sigrid Undset ville ikke tenke på hvilke problemer forholdet deres kunne føre til. Da hun og Svarstad kom hjem til Norge, til Kristiania, etter noen år, var Svarstads første kone blitt psykisk syk av alle bekymringene og skammen som fulgte med skilsmissen. Hun var ikke lenger i stand til å ta seg av sine barn. Disse 3 flyttet dermed inn til sin far, og Sigrid Undset fikk etter hvert en stor familie å ta seg av. Sine egne 3 barn, hvorav 1 var psykisk utviklingshemmet, og stebarna fra mannens første ekteskap. Store inntekter ble det heller ikke av mannens kunst, så de levde trangt, smått og med mye slit. Sigrid oppdaget ganske snart at Svarstad ikke var den mannen hun hadde trodd. Etter en tid tok hun med seg alle barna, da var hun gravid med den minste, til Lillehammer, og leide et stort hus der for å kunne skrive i fred. Så var hun mor og husmor om dagen, og om natten skrev hun den ene romanen etter den andre. Ettersom selvtilliten og inntektene vokste, våget hun seg tilbake til å skrive om norsk historie. Hun ville fortelle fra middelalderen. Det ble 2 tykke verk. Kristin Lavransdatter kom først, og for den fikk hun Nobels litteraturpris i 1928. Etter den fulgte Olav Audunsson. Begge er kjærlighetsromaner. Det er hverdagslivet som skildres, akkurat slik det er i bøkene fra Sigrid Undsets egen tid.
Samtidig utspilles menneskenes kamp mellom ønsket om å følge sin egen vilje og viljen til å følge Guds bud. Hva fører det til når mennesket vil gå sine egne veier? Med disse bøkene ble Sigrid Undset den beste representant for etisk realisme. Hva er galt? Hva er rett? Hvor langt kan et menneske gå for å oppnå egen lykke når det går utover andres liv og lykke? Kan individet sette seg opp mot fellesskapet, familien, slekten, uten å bli ulykkelig og ensom? Slike spørsmål stilte Sigrid Undset, og de ga gjenlyd over hele landet. 1928. Sigrid Undset får Nobelprisen i litteratur. En stor del av pengene ga hun til et fond for psykisk utviklingshemmede barn, så foreldrene kunne ha dem hjemme slik hun selv hadde sin datter hos seg. Æresbevisninger fikk hun mange av. Norge ga henne Storkorset av St. Olav. Men slike ting betydde lite for henne. Det var ikke derfor hun ble kalt Stor-Sigrid, selv om hun betraktet håndmodighet som sin skjødesynd. Men mot dem som angikk henne kunne hun være varm og hengiven. Når hun ble spurt hvordan hun kunne vite hvordan folk fra en helt annen tid tenkte og følte, svarte hun: menneskenes hjerter forandres aldri noensinne. I novellen Første møte viser Sigrid Undset at hun ikke søkte de merkelige skjebnene eller de store tragediene i bøkene sine. De grå alminnelighetene er hennes helter, slike som skomakerkonen med den lille syke datteren. Det er Sigrid Undsets møte med fattigdommen hun skildrer. Men forholdet mellom mor og barn kommer også sterkt frem. Mors følelse er noe Sigrid Undset virkelig kan formidle, særlig etter at hun selv fikk oppleve så mange sorger og gleder knyttet til alle dem hun hadde omsorg for. Men også før hun selv ble mor, var hun opptatt av barn og barnets sinn. Hun bygget i stor grad på sine egne minner fra tidlig oppvekst, og mente at barna har stor evne til å forstå og se. Det ser vi av barnets sterke reaksjon på besøket i Balkeby. Medfølelse og solidaritet med de som strevde, enten det gjaldt i ekteskapet, den ulovlige kjærligheten eller for det daglige brød, hadde alltid vært der. Men det var først da hennes eget ekteskap gikk i stykker, at Sigrid Undset ble tvunget til å se hva hennes valg hadde kostet. Hadde hun ikke handlet ut fra egoisme da hun valgte å ta Svarstad fra en annen kvinne? Hadde hun rett til å velge sin egen lykke fremfor andres? Etter hvert ble det tydelig for henne at mennesket må bevege seg bort fra sin selvopptatthet og inn i fellesskapet. Bare slik kommer solidariteten frem, den som gir av seg selv. Det ble naturlig for Sigrid Undset å finne svar på disse tankene i religionen. I den katolske kirke lærte hun å se Kristus på korset som den høyeste medmenneskelighet. Da hun kom tilbake fra Stockholm med blomsterkransen Nobelkomiteen hadde gitt henne for litteraturprisen, dro hun til kirken og la blomstene ned foran statuen av Maria. Det var hennes måte å vise at ære og berømmelse var ingenting mot den takknemlighet og ydmykhet hun følte overfor kirken og Guds mor. Sigrid Undset var av natur svært stolt og bestemt. Det må ha kostet henne mye å bøye seg for religionens krav om ydmykhet. Hun ble tatt opp i den katolske kirke i Norge i 1924. I løpet av 1930-årene ble Sigrid Undset en rik og feiret forfatter. Hun kjøpte huset hun hadde leid på Lillehammer, Bjerkebekk, og holdt et stort hus med mange gjester. Hun ga bort store summer av det hun tjente for å hjelpe alle dem som led i disse vanskelige årene. Da nazismen kom til Norge, ble hun en sterk forsvarer for norsk selvstendighet og kamp mot tysk okkupasjon. Hun valgte altså stikk motsatt side av Hamsun.
Etter en tid måtte hun flykte til USA, via Russland og Japan. Der bodde hun frem til freden. Hun reiste rundt i hele landet og holdt foredrag og taler for et fritt Norge. Hun var en varm patriot. I 1946 kom hun tilbake til Norge. To av barna var nå døde. Sønnen døde i kamp mot tyskerne, og datteren, som var utviklingshemmet, ble ikke så gammel. Sigrid Undset var en ensom, skilt dame. Ikke så gammel, men utslitt av alt livet hadde krevd av henne. Den siste boken hun skrev, ville ikke forlaget gi ut. Hun døde på Bjerkebekk 1949. Det tok ikke lang tid før Norge skjønte at de hadde mistet en stor forfatter og et stort menneske. For noen år siden ble hun hedret ved å få bildet sitt på 500-lappen.